flere tilsynssaker mot seg for å gi medisiner, men ble aldri fratatt lisensen. Og drømmen, det var å åpne en egen legevakt for rusmisbrukere. Vi håper at det skal opprettes Eika-senteret, for vi vet at det er ganske store legemiljøer som ønsker endringer juridisk, slik at man kan jobbe sånn som Sverre Eika, uten å frykte represalier for det.